Da skal vi gå videre på læringsmålet fra forrige uke. Læringsmålet var «Jeg vet hva substantiv er». Jeg vet hva vi mener med bunden og ubunden form, og jeg kan identifisere et substantiv i en tekst. Substantiv på engelsk er nouns. Nouns. A noun is the name of a person, places, animals or things. Altså et substantiv er navn for person, stad, dyr eller ting. There is often a noun in every sentence. Og ser dere på bildet her, så er her eksempel på noun, which is persons, girl, boy, mom, dad, grandma or Mrs. Jones. Places, school, home, playground, the zoo. Animal, which is dog, a bee, a frog, a cow or a lizard. Or a thing, which is flower, shoe, pencil, and so on. Det ene læringsmålet var «Jeg vet hva vi mener med bunden og ubunden form». Bunden form, da er det en konkret person eller ting vi snakker om. Mens ubunden form, da er det tilfeldig. Så det første setningen her, I was stung by a bee. Da forteller han at det var ei bie som stakk. En klarer ikke å peke ut bia, men det var ei tilfeldig bie som stakk. Men hvis vi vet hva for ei bie som stakk, så blir det en konkret, altså en bunden form. The bee stung me. Bia stakk meg. Så her har vi ubunden form, og her har vi bunden form. Dette viser igjen på hva for en artikkel vi setter framfor substantivet. A or an setter vi framfor ubunden form, og the setter vi framfor bunden form, når det er et spesielt substantiv vi snakker om. Vi kan bøye substantiv i entall og flertall, altså singular and plural. Det du ser her er et substantivskjema. Da ser du at de to første kolonnene her er entallsformer. Den første er ubunden form, og den andre er bunden form. Det ser dere på artikkelen. A og an og the. Så hvis vi sier substantivet friend, så blir det a friend, the friend. Jeg skriver feil. Så har vi flertallsformene av substantiv. Også her har vi ubunden og bunden form. Ubunden form flertall får ingen bestemmerord, mens bunden form flertall får the som i entall. Så når vi bøyer a friend, the friend, friends, eller the friends, an apple, the apple, apples, og the apples. Når substantivet ender på s, så får det en litt annen ending enn vanlig. Vi ser at et substantiv i flertall, så legger vi til en s,
Og det er hovedregelen. Vi legger til en S på substantivet når det er flertall. Men hvis substantivet ender på S, så må vi legge til ES. Glasses, ES-ending der. Og the glasses. Husk at substantiv i flertall ender på S, og slutter det på S i entall, får det ES i flertall. Et av læringsmålene var å identifisere substantiv i en tekst, og vi sa at det ofte er substantiv i en setning. Teksten er hentet ut fra Santas Busy Day, som er den teksten vi leser på skolen denne veka. Santa had been busy all morning getting ready for Christmas Eve. Have a rest, Santa, cried an elf. You're always so busy. But I like being busy, said Santa. And you know the job I like best of all? Riding the sleigh, said the elf. Putting all the toys in the sack, cried the little Christmas fairy. Wrong, laughed Santa. What I like best is reading all my letters. Så hvis vi tar utgangspunkt i at det ofte er et substantiv i hver setning, og substantiv er navn på personer, ting eller steder, så begynner vi med den første. Santa. Det er et navn. Santa had been busy all morning getting ready for Christmas Eve. Have a rest, Santa, cried an elf. You're always so busy. But I like being busy, said Santa. And you know the job I like best of all? Riding the sleigh, said the elf. Putting all the toys in the sack, cried the little Christmas fairy. Wrong, laughed Santa. What I like best is reading all my letters. Der har vi substantiver i teksten. Her skal vi skrive substantivene, og ser vi to, så må vi skrive to og substantivet i flertall. Her ser vi to bøker som blir two books, for substantiv i flertall slutter på S. Her har vi en blyant. A pencil. Og A satte vi framfor substantiv med konsonantlyd. Her ser vi tre barn. Three. Og child er et uregelrett substantiv som vi må gjøre om i flertall, og det blir children. Ingen S der altså. A child, three children. Nummer 4 er to trær. Two trees. Nummer 5, der ser vi ei ku. Vi har æ framfor, for cow. Det starter med en konsonantlyd. Så har vi bildet av ei skjorte på nummer 6.
ei skjorte på engelsk blir a shirt. Så a shirt. Så har vi 3 barn igjen, og hvis vi ser på dem så ser vi at vi har 4 barn, og det er 4 gutter. 4 boys. Så har vi 2 biler, og 2 skriver vi T-W-O, og cars. Vi har på nummer 9 3 fugler. 3 birds. Og på den siste, nummer 10, har vi 4 boats. Så hvordan kan en være sikker på hva som ender på S, og hva som er uregelrett som nummer 3? Det er kun en måte å gjøre det på, og det er å bruke ordlista. Det vil også være rett her å skrive 3 girls. Men det kan være et uregelrett substantiv. Bruk ordlista hvis du er usikker. Andre arbeidsoppgaver vi har denne veka er å sette inn substantiv i flertall i setning. Og her må en huske på om det er ubunden eller bunden. På første setning, there are 2, og i parentes står det hva slags substantiv som skal stå der. Det står på norsk. Vi må selvsagt skrive det på engelsk. There are 2, og det er 2, det er flertall, men det er bunden form. Glasses on the table. Have you seen any? Og her er det busser som er substantivet. Buses, som blir til en dobbeltkonsonant. There are 3, og substantivet er kirker. På engelsk blir det church. Og så må vi legge til ES, for lyden er S, churches. I have only played 5, og kamper er match. Vi hører den vislelyden, sj på slutten. Matches this year. Switzerland is famous for its watches. Armbandsur er watch, og armbandsur i flertall er watches. For its watches. The school has 7 klasser, which is class, ES classes. He gives her lots of kyss i flertall, kisses, before he goes to work. Så alle substantiv som ender på en vislelyd, s, sj, tj, for ES i flertall. Er det noe som er uklart, så se denne filmen en gang til. Du har også muligheten til å se tidligere filmer som handler om substantiv. Husk å ta egen vurdering. Jeg vet hva et substantiv er. Jeg vet hva vi mener med bunden og ubunden form. Og jeg kan identifisere et substantiv i en tekst.